I ferien så får du ikke lønn, men du får istedenfor noe du kaller for feriepenger. Og det er rett og slett 12% av fjorårets lønn. Så 12% av det du fikk i lønn året før. Og når jeg snakker om 12% av fjorårets lønn her, så er det viktig at en ikke skal ta med fjorårets feriepenger. Så i fjorårets lønn, når en regner 12% av det, så skal en ikke ta med det som en fikk i feriepenger året før. Så jeg kan skrive det på den måten der. Og det her betyr at en har et par formler som en kan sette opp for det her. Den ene er at feriepenger, det som en får i feriepenger, det er lik fjorårets lønn. Fjorårets lønn ganger med 0,12. Det er på en måte den standardformelen som en har. Og det er jo en liten forenkling selvfølgelig i det her. Det er noen unntak til det her, men jeg går ikke inn på det. Dette er sånn, cirka sånn det er. Og det betyr jo at det er lov til å dele på 0,12 på begge sider for å få en formel for fjorårets lønn. Hvis du vet hvor mye feriepenger du får et år, så kan du regne ut fjorårets lønn ved å ta feriepenger og dele på 0,12. Så hvis jeg deler på 0,12 på begge sider, så får jeg en ny formel, som da blir sånn som det her. Så la meg ta et par kjappe oppgaver på det her. Den ene er Hamid. Han tjente 480 000 i 2011. Hva får han i feriepenger i 2012? Og da kan vi bruke den første formelen her. Den sier at feriepengene, det er fjorårets lønn ganger med 0,12. Det er prosentfaktoren til 12%. Og da er det jo da 480 000 ganger med 0,12, og det blir 57 600 kroner. Og den neste oppgaven jeg vil lage, skal vi se, det er en som heter Kåre. Han fikk 54 000 kroner i feriepenger i 2011, og spørsmålet der er hva han tjente i 2010, altså året før. Og vi ser det at siden han fikk 54 000 kroner i feriepenger, det er jo mindre enn 57 600. Da har vi i hvert fall et hint om at svaret her, det må bli litt mindre enn 480 000 kroner. Men vi har en formel her oppe, nemlig fjorårets lønn er lik feriepengene delt på 0,12. Så vi kan ta 54 000 kroner her og dele på 0,12, da får vi lønna i 2010. Skal jeg ta og scrolle litt opp her. Kan gjøre det sånn. Fjorårets lønn, det er 54 000 delt på 0,12. Og da får en rett og slett 450 000 kroner. Så det var det han tjente i 2010. Og 12% av det, det er 54 000 kroner.